Ivar Skjervø, velkommen til Sarpsborg fotball. Takk. Du kommer fra Rennbu? Ja. Både geografisk og klubbmessig nå? Ja. Nærmere nabolaget til Nordland faktisk, for Skjervø? Ja. To stødige karer fra Rennbu I stallen 2014. Du har vært litt rundt omkring. Du har vært på Island? Ja, jeg var I en halv sesong. Det må du litt rønne om bakgrunnen, for det høres litt eksotisk ut. Nei, jeg ble kontaktet etter halve sesongen I Rosenborg som overårig junior, eller første års senior. Så tok jeg egentlig bare sjansen og for og signert samme helgen egentlig. Der ble du I stund? Ja, var en og en halv sesong og røkket opp og ned. Ja, før det altså Rosenborg-miljøet? Ja. Fra junior eller? Ja, jeg har spilt junior og andre I 3,5 år da. Mm. Og så for du hjem til Rennbu, ja, når gjorde du det? Det gjorde jeg, ja, til fjordsesongen da, var I ett år. Mm. Ja, og ble nesten opprykk til fjerde, det var en god sesong, og så slokna det litt på slutten, forstår vi det. Ja, han satset litt på sosiale visninger på slutten, så gikk det dundas. Ja. Sarpsborg fotball, du har vært interessert I å få deg til klubben, nå du her. Hva det som gjør at du velger å bli med Sarpsborg fotball I 2014? Det noe litt med miljø. Det litt annerledes enn en klubb I byen som kun satser og lite tilskuere her. Litt mer miljø og flere på kamp og litt på grunn av det. Du har vel tilbud fra noen andredivisjonsklubber, forstår vi? Du valgte å bli med på vår ferd, forhåpentligvis, oppe I andredivisjonen da. Ja. Ola kjenner du fra før, det blitt så mange ukjente ansikt til det, kanskje? Nei, jeg kjenner jo Petter Holtrø og Jørgen, og så det jo litt sånn... Ja. Jeg var jo her prøvespill for 2 år siden, men da ble det ikke. Nei, nå blir det. Ja, inntrykket så langt da, av Nei, det bra. Her ser jeg 3-divisjonsnivået fra siste spilte, virker sånn. Mm. Du har blitt satt deg så mye inn I avdelingen sikkert når du har hatt tilhold I 50-årsjonen nå, men tja, hvem tror du blir tøffest av dem vi møter? Det skal jeg være ærlig å si at det ikke jeg anelse om. Nei. Hva blir viktig for Sarpsborg fotball da, for å kunne prestere på høyest mulig nivå? Nei, det kvalitet på treningen hver dag, da, ja, I 100% hver kamp, det noe sånn selvfølgelig. Ja, men det vel noe du prøver å etterleve spesielt, forstår vi. Du ønsker ikke å gjøre noe halvveis. Nei, jeg liker ikke å toppe, kan du si. Riktig. Og posisjon på banen? Nei, jeg har spilt midtbane og høyre backmans, men håper å bli brukt på høyre indre løper eller ving. Ja, så har jeg spilt 3-5-2 her, så skjer han litt. 1991-modell. Ja. Du har vel en bror som spilte enda høyre opp? Ja, spiller vel I Haugesund jo. Spilt der I 5 år snart eller noe sånt. Styrkene din som spiller da? Nei... Hva det da? Innsatsen sikkert? Innsats, ja. Sykt flink til å score mål da. Ja? Nei, jeg vet ikke enn det. Vanskelig å si. Mm. Nei, hvilken type fotball har du sjansen for? Nei, hold på banen og litt underholdende og... Ja, spille fotball, rett og slett. Det blir fullt kjør fremover nå, men du har lyst til å satse litt på fotballen, og etter litt roligere kanskje med Rennbu? Ja, det var planen, ja. Hva du gjør utom banen? Akkurat nå så jobber jeg, men det blir vel studiet til høsten. Hva, det vet ikke jeg ennå, men det blir nok nå. Riktig. Ja, som sagt, Ola, du kjent hverandre nær sagt hele livet, eller? Ja. Ja. Nabolaget, litt artig å være med han ja, sikkert på laget, ja. Fortsatt. Ja. Noen av dem du har sett på trening og sånt som du tror blir våre største profiler I sesongen som kommer? Ja, det jo Mats virker god. Også spissen, kommer ikke på hverandre. Benchot? Ja. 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 Han jævel framfor mål, så skal bli artig å se. Nei, I hvert fall hjertelig velkommen til Sarpsborg fotball. Ja, takk for det.